Takk, president. Noen av de sentrale temaene i regjeringens strategi for samarbeidet med EU er økt konkurransekraft og verdiskaping og bedre kvalitet i forskning og utdanning. Vårt forhold til Europa er avgjørende for norsk eksport og norske investeringer, men også for våre norske forskere som deler verdifull kunnskap og erfaring gjennom forskningssamarbeider med EU. Regjeringen satser tungt på kunnskapssamarbeidet med EU gjennom deltakelsen i Horisont 2020, som er verdens største forsknings- og innovasjonsprogram. En av regjeringens hovedprioriteringer er å investere i forskning og utvikling. Det er fordi det er en forutsetning for å sikre verdiskaping og velferd i fremtiden. Og blant de prioriterte temaene er å styrke vår konkurransekraft og innovasjonsevne, løse de store samfunnsutfordringene og utvikle fagmiljøer av fremragende kvalitet. EU-samarbeidet er altså en viktig del av disse prioriteringene. Regjeringen har lagt frem en egen EU-strategi for forsknings- og innovasjonssamarbeidet, som innebærer konkrete planer for hvordan vi skal sørge for at miljøene er i stand til å vinne prosjekter i EUs rammeprogram. Og i regjeringens langtidsplan for forskning og høyere utdanning så ligger det blant annet inne en forpliktende opptrappingsplan på 400 millioner kroner mer til å styrke norske forskningsmiljøers mulighet og evne til å delta i EU frem mot 2018. Deltagelsen bidrar til økt kvalitet i norsk forskning og innovasjon, og samtidig gir det et godt bidrag til at norsk forskning og innovasjon hevder seg internasjonalt. Selv om mange norske miljøer lykkes godt i EU, så er det likevel en utfordring å sørge for at flere av våre miljøer får mer igjen for den norske deltagelsen. Regjeringens ambisjon er at 2% av de konkurranseutsatte midlene i Horisont 2020 skal tilfalle norske aktører. Og det er en ambisiøs målsetting, og derfor er det viktig å målrette virkemidlene og konsentrere forskningsinnsatsen, slik at vi får etablert flere internasjonalt konkurransedyktige forskningsmiljøer som er i stand til å vinne frem. President, fra Forskningsbarometeret 2016 så ser vi at det er de store aktørene som SINTEF, NTNU og Universitetet i Oslo som er på toppen på gjennomslaget i EU. Men også mindre sentre og institutter som Simula og NILU viser solide EU-muskler. Og på toppen av lista over institusjoner som har dratt inn mest penger, så er Simula nummer 5 og NILU nummer 8. Og det viser at det er mulig å lykkes, selv om man er små. Men det handler om å målrette arbeidet, det handler om høy kvalitet og vilje til å få gjennomslag. President, for at Norge skal lykkes enda bedre i EU, så legger Forskningsrådet nå til rette for ytterligere stimuleringstiltak for norske forsknings- og innovasjonsmiljøer. En dobling av midlene til prosjektetablering, flere nye EU-nettverk og et eget tiltak for å heve søknadskompetansen er noe av det som skjer i 2016. Det er viktige tiltak for å sørge for at vi skal lykkes enda bedre fremover med å styrke forskningssamarbeidet med EU, og det er en viktig del for å sikre vår konkurransekraft og omstillingsevne.